Jeg hadde vært i Kina, trent i Wudang-fjellene i 10 måneder. Og på siste dagen av de 10 månedene, så dro jeg til mesteren min. Så jeg spurte han om han kunne hjelpe meg med å finne et nytt navn. Når jeg spurte han om det, så bare lukket han øynene sine, uten å si noen ting. Satt helt stille. Plutselig sperrer han øynene sine opp, og sier, jeg har bestemt meg for at du skal hete Ling Yuan. Og jeg har også bestemt meg for å ta deg som min disippel, som første vestlige noensinne. Jeg vet ikke helt akkurat når det skjedde, men helt siden jeg var liten så hadde jeg jo den innflytelsen i livet mitt. Jeg hadde tai chi rundt meg hele tiden. Dette var det vi stort sett startet øvelsene med. Hver dag, flere ganger om dagen, så var det løp opp i tempelet. Jeg sparket, trente mer enn 8 timer hver dag. Skrytebildet, rett og slett. Ling Yuan, 这个名字是我师父给我取的。